Velkommen til programmet Ved Kilden, produsert av Budstikka Radio Trøndelag. I dette programmet så skal dere få møte Inderøy sang- og musikkkor. Musikalsk leder Anton Stavrand. Si litt om Inderøy sang- og musikkkor. Litt historikk og hvor dere kommer ifra. Vi kommer ifra Inderøy i Nord-Trøndelag. Og vi er et kor som har holdt på en god del år med litt forskjellig sammensetning. Da. Vi begynte for 40 år siden som familiekor, der både voksne og barn var med. Etter hvert som barna i voksetid og ble voksen, så har vi delt oss opp i to. Så det som de får høre i dag, det som kalles for Inderøy sang- og musikkor, det er i grunn den eldre generasjonen av det opprinnelige. Det har vært en del utvikling når det gjelder sang og musikk innen norsk kristenliv. Er musikklagstilen den tradisjonelle på vei ut? Ja, kanskje vi kan si det. At den er på vei ut, i alle fall den musikklagstilen som jeg tenker på tilbake på 30-40 år siden med gitar og trekspill, det er sjelden. Men om den er helt borte, det er den kanskje ikke, men det vi kom i andre instrument inn. De kom, vært i piano på bedehusa, og det har vært i andre rytmeinstrument og sånt også, som vi har vært i med da. Vi har sønget jo en del av de sangene som er godt sangbar på gammeltidsvis, men vi bruker piano da. Den første sangen vi skal høre, det er en svensk sang, Nåd. Hva ligger det i den sangen? Jeg kan jo si først, altså, så har vi, eller jeg har lett i den sangen, jeg hørte den først på Gran Canaria til et team som sang den der, og sangen han klang godt i øret, og han har et budskap da, nåd, nåde, underbar nåd som gjør sjelen fri, så det spinner sangen. Og det er vel kanskje det budskap som vi har behov for alle sammen. Vi har behov for nåde, og det vil vi gjerne også presentere for dem som hører på oss når vi søng. Da skal vi få høre på det. Nåd, nåd, grenseløs nåd, nåd som
synge en sang som Leonard Gudmundsen har dikta. Og den heter «Hvis Jesus fikk lov til å være for deg». Det himmelens Gud har bestemt, og det er vel slik for oss alle at vi må spørre oss selv, er vi i Guds plan? Og er vi der Gud vil at vi skal være, eller rømmer vi fra Gud? Det er en viktig tanke for oss å kontrollere, om vi skal si det, om vi er i nærhet av Guds plan. Hvis Jesus fikk lov til å være for deg, det himmelens Gud har bestemt, da skinner det lys over hele din vei, for hele din frelse er gjemt. I navnet som frelseren bærer, det herlige navnet Guds lov. Da ville du vandre på seierens vei, og livet ditt bedre forstå. I navnet som frelseren bærer, det herlige navnet Guds lov, se til at du frelseren bærer, og lever ditt liv. Bruke deg helt i tjenesten sin her på jord. Da ble ikke hjertet ditt lenger så delt, men Jesus ble herlig og stor. I navnet som frelseren bærer, det herlige navnet Guds lov. Se til at du frelseren Thank you.
Neste sangen vi skal synge, det en kjent sang som har vært synge opp i bedehuset opp gjennom tidene. Ved Jesu føtter en stille stund. Og det så viktig for oss at vi tar oss tid til den stille stunden sammen med Jesus. Her må det tunge og vonde fly, står det i et andre verset. Og her ble vi alltid i striden ny. Når vi står i striden i lag med Jesus, så vet vi at da har vi en som vi kan hente kraft og styrke åt. Så lat å komme hva komme vil, jeg vet en stad jeg skal springe til, står det i tredje verset. Og det er godt, og det har vi fått erfart alle ihop, at når det er noe som er tungt og trasig, så er det godt å få komme til Jesus. Og der er vi alltid velkommen, og der går vi ut igjen ifra med fornyet styrke. Han er med alle dager, det har han lovt oss, og det han har sagt, det vet vi at det kan vi stole på. Da synger vi den sangen. Thank you.
av sangen vi skal synge nå, den jo skrevet ut fra salme 23. Og der står det at Herren min hyrde. Det kong David som har gitt oss denne salma. Han var jo selv hyrde og visste hvor viktig det var for sauen og for andre dyr også, da, å ha hyrde. Både for å finne mat og verne dem mot rovdyr. Så visste vel David at det var viktig for han som menneske å ha en hyrde i livet. Han greide ikke alt selv. Og det vet vel vi jo at det er viktig å ha noen, et fast punkt, å ha noen vi får sett for det slite. Og kanskje aller størst er det at vi skal få lov til å si hver enkelt til oss at Herren min hyrde. Fill my heart.
er alle vandringsmenner her på jorda. Vi går mellom to punkt. Det er vogge og grav. Livene våre, de kan være litt forskjellige. Det kan være gode dager, og vi kan ha motgang. Her er sangen som vi skal synge nå. Det er en bønn til Gud om at han må leie oss gjennom dette jordlivet. Leie meg store Gud og Fader, heim til himmelens Kanaan. Styrk den veike vandringsvannen,